Hei, mitt navn er Bjørnar Hansen. I denne serien så skal vi vise dere noen av de utrolig flotte Arctic Trucks som vi har bygd i lag med kundene våre. Første bilen som vi skal snakke om i dag, det er den nye Toyota Land Cruiser med den nye motoren på 204 hester, 500 Newtonmeter. I utgangspunktet en utrolig solid og kapabel bil med masse utstyr, veldig komfortabel og et fantastisk bra firehjulstrekkssystem. Denne bilen er i utgangspunktet en fullverdig offroader, sånn som den kommer fra fabrikk. Så har vi fått bygd denne bilen i lag med en kunde i Bodø som hadde spesielle behov. Det er et firma som driver med droneflyging og masseberegning og beveger seg rundt i hele Nord-Norge og til dels andre deler av landet. Så han må tåle langkjøring godt, og i tillegg så måtte han ha offroad-egenskaper utover det en vanlig firehjulstrekker kan by på. Det vi har fått bygd i lag med dem da, det er jo egentlig en mobil kommandosentral som passer til deres bruk, uansett hvor de måtte være. I utgangspunktet så er det her en AT35, en Arctic Truck med 35 toms ombygging. Og det betyr det at Arctic Trucks, de hever bilen, de setter på større hjul, de gjør endringer i karosseriet inni hjulbuene her. Hvis man går under og ser, så er det faktisk tilpasset sånn at hjulene kan bevege seg fritt. Så dette er ikke kun å sette på større hjul. Dette er en komplett ombygging som faktisk fungerer veldig godt. I utgangspunktet så er ombygginga ganske frekk og kul, men kunden hadde spesielle behov utover det, og vi har montert på en safarisnorkel som er beregnet på å vade over elva hvis det skulle bli nødvendig. Men det er jo ikke kun det snorkelen gjør. Snorkelen har jo også en funksjon hvis man er i områder med mye sand og støv, så får du faktisk friske luft inn til motoren. Så den har en sånn dobbeltfunksjon, det er ikke bare for vading. Det er faktisk et produkt som kommer fra Australia opprinnelig. Det var viktig for kunden å få ordentlig lysutstyr på bilen når du skal kjøre rundt omkring i alle slags forhold. Så på denne bilen så har vi montert en laser LED-bar under skiltet her. Og så har vi på en bøyle fra Arctic Trucks, så har vi montert laser lineær 750-løkta som er veldig bra lys i. Så er det en utfordring på en bil som faktisk har et offroad-kamera. Altså et kamera som gjør at han kan se terrenget på en helt annen måte i forkant her. Så må du faktisk flytte frem kamera. Det er en tilpasning som man må gjøre når man begynner å montere sånn her lys. Og så er det også viktig å ivareta det som er øvrige sensorer på bilen. Det er en del av jobben vi gjør for å tilpasse bilen til kunden, sånn at alt det originale utstyret som er på Land Cruiseren fra før faktisk fungerer godt. Så vil jo kunden ha steinsprutbeskytter på panseret og vindavvisere som er montert her. I tillegg så er det sånn at når bilen skal brukes offroad, så er det viktig at man beskytter den best mulig. Så denne bilen har egentlig skjermutbyggere som er lakkert i samme farge som bilen. For å beskytte dem, så er det lagt på matt sort folie her. Så det gjør ikke noe man kjører gjennom skogen og greinene sliter langs kanten her, fordi at den kan fjernes hvis bilen skal selges og skal se pen ut etterpå. Utover det så var det veldig viktig for kunden at alt ble svart, og det ble svarte felger, svarte stigtrinn, og taket også foliert svart. Fordi at det passer til den svarte krummen og de svarte detaljene som er på bilen fra fabrikk. Det var veldig viktig. Så det er også viktig fordi at bilen er hevet, så må det være et eget hengefeste. Og det er en del av pakken på akkurat denne fra Arctic Truck. Så det er et hengefeste med et lavere punkt for kula. I sum så har vi en pakke av en bil her som faktisk kan gjøre utrolig mye arbeid under vanskelige forhold for kunden.